for det som da har blitt to uker siden. Dette en kamp hvor det hele handler om Viking. Dette en kamp ingen fra Sør-Vestlandet skal og må ha tre poeng I. Så det spørsmålet da, hvordan... Hvordan Aalesund-laget nå responderer etter at det ikke lenger noe å redde I denne sesongen. Det hender jo at det får noen veldig positive utslag også. Venstrebekk, Haugen på høyre. Bytter begge bekkene sine, Bjørklund Årsheim og Morten Jensen. Kjempe at Dynama stod egentlig oppført I troppen til Viking til denne kampen, men ble strøket ut. Bjørn skal være... Den fysiske formen ikke var der. Til landslagsoppholdet, en skade der. Bak I feltet, og her kommer skåringen for Viking! Djibril Diop! Før det spilt to minutter, det en fantastisk start på kampen for Viking! Erlend Segberg som taper duellen for Diop. Fint innlegg av Urbansic. Dribble som hamrer ned på første, knallhardt slått. Moctar Diop har nok med å få sparket den ut til ny corner. Fra Jasbekk, Herman Haugen, og 2-0! Det 2-0 til Viking! 10 minutter spilt, og de har ikke gjort jobben enda, men de har I hvert fall. Litt dårlig Kitolano som ikke får klarert ordentlig først. De opp havner på etterskudd I duellen med Samuel Adegbenro, som stanger inn Vikings andre. Her mister de ballen. Tripic. Ja, kommer faktisk fram til slutt. Sande Svendsen på sprang. Der kommer Nikolai Hopland inn og avskjærer han. Mot Kristensen. Hammer mot Diop, som får hedda den ned til Karlsbakk, som drar til. Solbakken. Fin ball til Tripic, kommer Urbasic I full fart på utsida igjen. Får en ny mulighet til å slå et innlegg. Igjen så det ok. Leveranse på det, kommer litt sent inn i boksen der på første stolpe. Patrik Jasbekk var det vel. Solbakken, her kan han skyte Markus Solbakken. Og han prøver seg også. En litt vatt krutt I børsa til unge Solbakken. Heller ikke et helt fininnstilt sikte. Thank you.
Karlsbakken til Kitolano. Løfter den mot Moctar Diop. Vinner den duellen Diop. Prøver å styre den på mål om. Blir ikke noe særlig kraft I det fra høyreiste spissen. Jeg har I hvert fall klart å finne han en 2-3 anledninger nå. Siste halvdel av omgangen Aalesund. Aalesund får fortsette å spille. Vi har passert de to tilleggsminuttene. Retning Karlsbakk. Der får Viking kontroll på ballen. Og da blåser også Øksnes Amland av denne første omgang. Det nå roer og bedre med ball, så vi kan få tre mål her. Lykke til. Takk. Tripic, og så legger han igjen. Det en lekker scoring, men så kommer flagget. Men scoringen blir altså stående. Vi skal se på det bildet, men Harim har sjekket det. Og det jo en ordentlig deilig scoring. Tripic til Sander Svendsen, 3-0. Veldig het I juli og august. Her får vi kampens første gule kort. Her innbytter Og Salvesen på første stolpe. Får gå opp ganske uforstyrret der også. Snaut kvarter unna trepoengeren de skulle og måtte ha her, Viking. Frispark for Aalesund nå. Aalesund har noe de kan dra på hatten her nå da. Mot Ramsland. Edder den inn på tvers igjen. Her Itzak Atanga. 3-1 I hjemmekampen mot Aalesund tidligere I sesongen Viking. Ja, satte Zlatko Tripic inn en sent I kampen. Kan fort hende at Viking får satt et punktum på slutten av denne kampen her også. For det veldig mye plass å voltre seg på når de først vinner ballen her Viking. Opland prøver å sette inn en takling med en bommer. Salvesen fri. Har med seg bare Tripic da. Salvesen har lyst til å prøve selv her selvfølgelig. Stoppes til slutt. Auklend. Løser det bra, Salvesen! Og det var den som manglet da. Skåringa til Lars-Jørgen Salvesen, men han drar den på utsida. Fint gjort av Auklend. Passningen der også setter opp spissen sin perfekt. Bør få klemt den på mål, Salvesen. Kommer nok ikke til å bety så mye for utfallet av kampen poengmessig. Men scoring fra eller til for Lars-Jørgen Salvesen I kveld. Kan gjøre et utslag for selvtilliten inn mot sesongavslutningen mot Rosenborg på SR Bank Arena. Så måtte det være forskjell på om det blir andre, tredje eller fjerde plass. Zlatko Tripic. Prøver en avslutning kanskje da. Spiller Salvesen som på mirakuløst vis ikke klarer å treffe på den heller. Hvor stor denne her? Jeg spent på å se de bildene. Tripic. Den jo... Det går jo ikke an å få en større målsjanse enn det Lars-Jørgen Salvesen. Og på utfordrer hele tiden. Mye vilje. Ikke hver gang at ferdighetene følger helt med. Det bra gjort av Auklend. Ramsland ned til
Karlsbakk. Diop med dårlig mottak. Den snapper Zlatko Tripic. Har lyst til å spille Salvesen her nå, tenker jeg, Tripic, men han må gjøre det selv. Aalesund, det er en Zlatko Tripic. Stjerner den fra Amidou Diop. Så kommer Salvesen seg aldri i en posisjon som er tilfredsstillende nok. Da må han rett og slett bare gjøre det selv, og han gjør det på perfekt vis. Viking-kapteinen. Tillegg oppå de fire tilleggsminuttene her. Litt usikker på hvorfor Voksen Samland har gjort det, men nå er det vel slutt på Color Line-stadion. Det er